Velkommen, mine damer og herrer. Velkommen til denne konserten med meg selv, Soran Gundersen i hovedrollen. Ja, og så har vi med oss Ludvig. Du, Ludvig, du er en rocka person, er du ikke? Liker du rock'n'roll, da? Skal vi høre på noe allikevel? Ok. Ok, mine damer og herrer. Vi går inn i pop og rock, og her kommer The Mamas and the Papas! Into a touch, I pass a long way. Well, I get down on my knees. I pretend to pray. You know the preacher's like a cold. Such a winner's day.
All the leaves are brown. All the leaves are brown. And the sky is gray. And the sky is gray. I've been for a walk. I've been for a walk. On a winter's day. On a winter's day. If I didn't tell her. God be with you. Thank you. Thank you.
1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock rock, 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock rock, 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock rock. We're gonna rock around the clock tonight. When the clock strikes 2, 3 and 4, we go round and yell for more. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, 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 we the club, the club. We're gonna rock, rock, rock around the clock tonight. Yeah! Få tonen min her da. Har du en tone til meg? Takk, takk. Kan du spille den her? Å, ja. Har du noe å si på retningen da? Greve den her? Ja, pass på den da. Utrolig hva sånne skolekorpsdirigent har greia du. I found my friend i skolekorpsspill. Og nå står jeg her som den sangeren jeg er. Jeg tror jeg går etter fem lange år. Det klarer seg med det. Nå skal korpset få fred. Count to two. The candle began to wave. The candle jumping and the joint began to sway. I still haven't knocked that table. Saxophone, and Joe's blowing on the flat trombone. The band was jumping and the joint began to swing. I still had to knock that table. Your lips next to mine, dear. Won't
you kiss me once? Maybe just a kiss goodnight. Maybe you and I will fall in love. Put your head on my Ludvig. Det var litt morsomt med litt rock'n'roll allikevel. Ja, tenkte man det. Tror du litt rocka, ja. Du, Ludvig, har du vært på jazzklubb, du? Nei. Det fint, skjønner du. Åh, jazz. Improvisasjon, rytme, knall, kjempeknall. Skal du høre litt, eller? Ja, gå ut. Da begynner vi, da. Ok. Så har vi 8 søte piker fra Mona Løbergs ballettstudio, som skal... Ja, haha!
Ok, sjefen. Er vi klar? Ja, vær så god. Thank you.
Ja. Mine damer og herrer, vi skal ha et lite sceneskift for korpset. Ludvig. Ned, der. Ut, ned, bort. Nå! Ja. Flink ut. Ja. Vi skal ha et sceneskift her, og i mellomtiden da skal... Ludvig spiller piano. Sitt! Gjert. Og vi skal da få lov til å fremføre vår egen versjon av Beatles-låta When I'm 64. Now when I get older, I'm losing my hair many years from now. Will you still be sending me a line? Birthday greetings, bottle of wine. If I be out till 2:45, oh, would you lock the door? Oh, would you still need me? Oh, would you still feed me when I'm 64? Every summer we can rent the cottage in the Isle of Wight. It's too dear. You'll be old. Drop me a line, stating point of view. Indicate precisely what you mean. You're sincerely wasting away. You're my reservoir. Forevermore. Or will you still need me? Will you still feed me when I'm 64? Tusen takk, mine damer og herrer. Tusen takk, tusen takk, tusen takk. Det var jo kjempebra. Og så var det litt bra fra Ludvig. Nå. Skal vi få juniorkorpset med sjefen i spissen. Og... Ja. Og mens de spiller, går Ludvig og jeg på kino. Du, herr dirigent, kan du den der Rosa Pantheren? Ja, spill Rosa Pantheren. Ta den. Det er hyggelig. Thank you.
Mine damer og herrer, da tar vi 15 minutters pause. Så. Takk. Thank you.
Ja. Jeg likte du, tenker jeg. Klassisk musikk. Ja, fint. Fint å danse gallop på. Hæ? De heter de der som danser her, eller? Skal jeg si det? De som danser var Morten, Hege, Kristin, Anette, Peter, Kaja og Karl-Erik. Og oss da, så klart. Du, Ludvig, husker du når vi var i teatret? Vi var på Norsk Opera og danset Flåklypa-balletten. Og jeg var stjernedanseren. Solan Gunnarsen, danser, étoile. Og du var med, vet du, husker du det? Ja. Du, nå tar vi også, går vi litt inn i teater. Til musikalene. Det er fint. Vet du hva jeg skal begynne med da, eller? Se bak her, da. Her kommer den. Vi begynner med Here!
could it be? Yes, it could. Something's coming, something good. If I can wait, something's coming. I don't know what it is, but it is gonna be great. With a click, with a shock, phone will jingle, door will knock. Open the latch. Something's coming, don't know when, but it's soon. Catch the moon, one-handed catch. Around the corner, oh, whistling down the river. Come on, deliver to me. Will it be? Yes, it will. Maybe just by holding still, it'll be there. It'll be there. Tonight won't be just any night. Tonight there will be no morning star. Tonight, tonight I'll see my love tonight, and for us stars will stop where they are. The sky is bright, oh moon, grow bright, and make this endless day, endless night. Thank you.
Marathon-gruppen. Ja, alt sammen tar en ende. Også en showkonsert med Chetten Jente og Guttekorps. Hva de gjengen her finner på når det gjelder meg, det tør jeg aldri, det regner jeg, tør ikke jeg tenke på engang. Jeg vil ikke snu meg. Det har stått mange bak en sånn konsert, både ledere og musikanter. Musikantene har stått på en god stund for da å sørge for at dere har fått en hyggelig aften. Og det håper jeg dere har hatt. Det har i alle fall vi, og vi skal invitere senere også til showkonsert. I midlertid så har vi måttet ha hjelp. Vi har hatt hjelp fra egne rekker, spesielt, men vi har også hatt inviterte gjester. Og nå må jeg ha hjelp av noen små musikanter her. Hvor er jeg med det? Der kommer jeg med, ja. Her har vi to stykker som da har startet sin løpebane i Chetten Jente- og Guttekorps. De skal hjelpe meg nå. Vi har hatt en del dansere, svingdansere, dels fra egne rekker, men også da fra Johan Fastings danseinstitutt. Og de skal vi ha frem først. Det er da Anita Fosterud, Atle Fjellstad, Hanne Åsen og Thor Akersveen. For dem en vei. De har ikke vært alene som har danset. I løpet av forestillingen så har det vært 8 nydelige jenter her. De har vært så nydelige at gråmessingen har hatt problemer med ventilene bakom meg. Spesielt Morten hadde store problemer, jeg har hørt. Men vi vil ha deg frem. Mona Løbergs fra Mona Løbergs Ballettinstitutt. Bare han. Vi har hatt en del andre dansere også fra korpset, og det er klart at vi kan ikke, mesteparten av dem sitter bak her. Men det som er litt vitsen med korpsvirksomhet er også å få da de enkelte aktørene til å engasjere seg i det de driver med, ikke bare på musikkfronten, men også til å eksponere seg på annen måte. Og det har vi lykkes med, og en veldig god
representant for den gruppa som dansa og for nettopp det jeg nettopp sa, nettopp eksponering, det da Karl-Erik. Skal vi få frem han? 11 år gammel, spiller i juniorkorpset og danser, og oppå det mer, også som jente. Det tøft det var. Vi hadde en rosa panter her, som sjokkerte Solan og Ludvig. Hvor den, Frode? Han kom her. Og blir da panteren. Der hadde vi panteren. Vi har flere fra korpset som har gjort spesielle ting under konserten. Og en av de, det da han vi så på xylofon her. Nils Kølla Hagen, hvor ble det han? Den andre som dere har sett i aksjon, og som dere har sett i aksjon på i flere sammenhenger, det da liksom alle jentas drøm og svigermors skrekk. Nei. Hovedkorpsets hovedtillitsmann Tarjei Grimsby. Åpningen på konserten. Åpningen på konserten, den ble gjort av fire stykker. Det lukta både Mariana og det mer her i sted da vi åpnet, og det Mamas and Papas. Vi har hatt gjester, sangsolist, og den som da publikum tok imot motstorm, det var da Ivar Kroghovd. For å lykkes i en konsert, så er vi nødt til å ha lys. Vi er nødt til å ha lyd, og vi er nødt til å ha kulisser. Og de som har stått for det, det Tor Harald Virung på Lære tilbake oss. Vi har hatt Jan-Erik Tørmoen på lyd, og vi har hatt Roar Langfall på lyd. Unnskyld. Kan vi få den frem? Skal vi få den frem, da? Så går det til siden etter hvert. Ikke lett å organisere det her. Vi har hatt to utmerkede konferansierer fra Flåklypa-balletten. Og de skal vi selvfølgelig hedre spesielt. Det da Ludvig og Solan, alias Brian Tony og Kjetil Gudim. For
For 11 år siden så bestod Skjetten Jente- og Guttekorps av 48 musikanter. Vi fikk en person på Skjetten, opp til Skjetten fra Lillestrøm, og som da har stått for den musikalske siden. I dag så vil dere etter hvert, vi ikke helt ferdige altså, vil dere da se ca. 190 musikanter i aksjon. Og en vesentlig ære for det tror jeg dirigenten skal få. Han har også sørget for og satt alt sammen til scene. Det er Svein Grene. Gi en applaus da! Det fullt på scenen nå, det skal bli fullere, og da skal jeg gi ordet igjen, eller pinnen igjen, til Svein. Vær så god, Svein, med avslutningsnummeret La Cache Fall. Hold on, hold on.